God dag. God dag. God dag, dere som oversetter det kapitalistiske manifest til bygg og by. God dag, dere som tegner tvangstrøyer og frihetens vinger på folk. God dag, dere som bygger og river helse. God dag, arkitekter, som jeg nå skal bevise leger. Dere leger. Hvorfor? Fordi den store helsetenkeren Claude Bernard lanserte begrepene miljøinteriør og miljøeksteriør. Miljøinteriør, ikke sant, det inni kroppen. Det cellene, organene, blodet, sjelen. Miljøeksteriør de ytre omgivelsene. Havet, skogen, naturen og arkitekturen. Miljøeksteriør, postulerte Claude Bernard, former miljøinteriør. Omgivelsene påvirker menneskets helse. Det gjelder også arkitekturen. Arkitekturen landets anatomi, men den formgir også menneskets anatomi. En annen stor helsetenker, Aaron Antonovsky, sa at helsens grunnstoff sense of coherence. Vi må ha en opplevelse av sammenheng og helhet i tilværelsen. Og selve ordet helse kommer av gammelnorsk heil, som betyr helhet. Mennesket kan ikke ha god helse som et fremmedlegeme på jorden. Mennesket må føle seg forbundet med historien, naturen, kunsten, arkitekturen. Arkitekter, dere kan være bindemiddel eller løsemiddel for sense of coherence. Dere har fått utdelt, håper jeg, helsens ligning. H er lik H gange O gange F opphøyd i andre potens. Og den sier altså at menneskets helse et produkt av kropp gange ånd gange flokk opphøyd i andre. Arkitekturen kan styrke eller svekke hver av de tre faktorene i helsens ligning. La oss se. Kropp lik natur. Arkitekturen kan bygge bro til eller mur mot helsekilden nummer en, naturen. Et gammelt regnvær går bøyd over aftenens land, sier Rolf Jacobsen. Vi må få se det regnværet. Her var jeg kan hende i tidens morgen som hvit spirer en gang at finne, skriver Knut Hamsun. Vi må få se den spirer. Arkitekturen må være ydmyk og bøye seg for det store skaperverket. Nå, faktor ånd i helsens ligning. Menneskets sjel trenger likevekt, frihet og skjønnhet. Arkitekturen, ikke apoteket, kan veilede mennesket til disse eksistensielle helsekildene. Vi lider av kollektiv ADHD. Sjelen går i tusen biter i høyere, raskere, sterkere samfunnet. Arkitekturen kan være vårt beroligende middel. Hjelp oss ut av ståheien, bring oss hen mot likevekt, ekvilibrium. Men ekvilibrium alene kan bli kjedelig. Det grådige mennesket ønsker seg også librium,
Frihet, Fantasi, villskap. Derfor lengter vi etter en arkitektur som kiler igjen, som får binyrene til å pumpe adrenalin. Skjønnhet gjør mennesket edelt. Bringer oss nær det hellige I dette gudløse landet. Skjønnhet påkaller lyst og ansvar til å forvalte og foredle. Vi merker det I naturen, og heldigvis I anfall I arkitekturen. Nå, siste faktor I helsens ligning, flokk I andre. Menneske menneskets glede, står det på den resepten som heter Håvamål. Ja, vi vet det. Mennesket blomstrer I flokk og visner alene. Derfor skaper arkitekturen helse når det bringer menneskene sammen. Møtesteder lik helsekilder. Arkitektur politikk in concrete. Arkitektur kan skape avmakt. Arkitektur kan skape likeverd. På sosialmedisins resept står bare dette ene ordet, likeverd, som dere kan oversette til bygning og byrom. Dere, vi blir syke av det stygge. Kroppen kan juble I naturen og I arkitekturen. Sjelen fryder seg I det vakre og utfordrende. Begge, både kroppen og sjelen, blir triste I hermetikk. Arkitekter, dere kan gi menneskene naturmedisin, lykkepiller for ånden, sosialmedisin, arkitekter, dere leger.